at du skulle bli direktør for et hotell. Men du bestod prøven her med glans her for en måned siden. Ja, tok en etablereprøven for å ha serveringsbevilgning. Ja. Og jeg har jo ikke lest på noe på hvor mange år. Ja. Så det å ta den med alt det som innbefattet deg, det tenkte jeg det var problemet. Eller rett og slett sagt, jeg trodde det var bare å drive et hotell når vi kom opp her. Ja. Sette deg i gang og alt ordnet seg, og plutselig så må du begynne å ta prøver og greier. Da fikk jeg litt kalde føtter. Ja, men det gikk. Ja. Gud er med. Jeg gikk på det ordet i 1. Mosebok 11, og vers 6, der hvor de lager Babelstårn. Ja. Så sier Herren det at nå er dette det første de finner på, sier han, ikke sant? Ja. Nå vil ingenting være umulig for menneskene. Hva har de så for i sinne å gjøre? Ja. Da tenkte jeg at er det det han har satt som begrensninger på oss? Mm. Da går det jo rett igjen. Mm. Og det gjorde jeg. Ja, det er jo, hvordan er det her for en Oslo-gutt liksom å flytte opp på, til Hallingskarvet til Suddendal, hvor det er 49 eller 61 innbyggere. Det er alt som er i bygda. Ja, når, holdt jeg på å si, når jeg vant en millionby, eller det er jo ikke så mange da, men liksom vant til liv og røre, ja. Så blir det jo litt sånn, det er som jeg kom ned i gata her på et verste, og så liksom du er vant til service og ting skjer, og så ja. Møter du noen som liksom, ja, vi får vel ta og se om vi kan ta en kikk på denne bilen din da. Ja. Ikke sant, og du står der og raster der. Det var liksom litt forandring, men samtidig så ser du da at de har jo en mer avslappet livsstil, ja, så kanskje vi lever lenger igjen, jeg vet ikke. Ja, det er klart det. Det er jo herlig her oppe, for det er jo, selv om det er bare 61 innbyggere her, så er det jo massevis av hytter, og så har vi jo naboene her med Høyfjellssenter, som er et fantastisk sted. Det er fantastiske folk, og så er jo, så har de jo stadig gjester her. Ja, sånn så er det fint, vet du. Ja. Og det samarbeidet som vi snakket med Arne om og sånt og nå, og liksom jeg har vært der borte og spilt på fanen, og så må jeg se om få han hit og preke litt innimellom også da, ja. Så jeg får håpe han ser på TV nå, så han, hva jeg sier. Ja. Mm. Så det er liksom det, liksom, hva kan vi få til, ikke sant? Mer av tilbud. Mm. Ikke sant? Nå har Arne og dem sin ting der, og så kommer vi å bli som på en måte litt tillegg til det de har, så kan det bli enda større, liksom det folk kan få lov til å oppleve her oppe, vet du. Ja. Og det skjer jo noe her hele tiden. Mm. Nå er det kunstner i Guds rike, og så er det neste her. Hva skjer da? Da har vi sang, fellesskap og bønn, er det vel vi har kalt det. Mm. Eller om det var i en motsatt rekke fra, ja. Føler jeg. Men da blir det jo veldig, dette her med undervisning på bønn, og ha fellesskapen, og sang, og prise Herren, og sånt noe. Det blir veldig utrolig, og det er bra. Og da er det faktisk noen fra en menighet nede i Ål, som har på eget initiativ tatt tak i det, og ønsker å komme opp her og ha det. Ja. Det er kanskje også noe for andre menigheter som ønsker å sette i gang et eller annet, ha noe for sine ting, og komme. For dere er åpne for også at menigheter tar menighetsture opp hit. Ja. Mm. Ja, er det dyrt å være her? Nei, det er jo ikke. Vi ligger jo flere hundre kroner under i pris i forhold til hva andre tar. Mm. Og sånt noe, men vi tenker på at det skal være et tilbud hvor alle skal ha råd til med, og sånt noe. Mm. Det er bedre å ha hele masse folk som har råd til å komme inn, at du har så stor pris at du på en måte avliver deg selv. Ikke sant? Og pluss at du da kan være til velsignelse, så folk kan komme igjen for at de også trives. Ikke sant? Så tar du det liksom på den måten. Ja, og da kommer folk bare stikker innom også. Ja. Ja. Så det er kjempebra. Ja. Og så har jo en god del folk som gjør dugnad her. Fordi at vi er jo ikke egentlig som andre folk som kjøper et hotell, og så pusser vi opp fra topp til topp. Men vi flytter inn, og så tar vi det pø om pø. Ja. Så det er jo fantastisk hvordan folk har kommet her. Det drev å hogge ned saker og ting her, så plutselig så kom det en sunnmøring her. Det var her i sommer, og så skulle han kløyve denne veien. Så han dro i butikken for å kjøpe da bryne, og for å bryne denne gamle øksa.
Men så kom han jo hjem igjen med en kløyvemaskin. Og du verden, han kløyva jo mange favner ved her i løpet av en par dager. Og det er sånn skjer jo. Og så hadde du jo ikke noen gressklipper her. Du gikk en gammel gressklipper rundt her. Og så sa jeg til deg at ja, Geis, ja, du får ikke noen gressklipper av meg. Du får bare prise herren for det der gamle skrapet. Mens du går og klipper med mutter og alt fly vegge mellom. Ja, men så, hva skjedde da? Nei, det var jo litt artig da, for ja. Plutselig så var det jo en som fikk hånden over seg og hadde noe bekjente og ville spørre og sånt noe, ja. Om de kunne velsigne oss med en liten kløpper eller to. Ja. Men det som var jo at vedkommende var her oppe og kjente bare i hjertet at han ville virkelig trå til, så vi fikk jo da 3-4 sånne du kan skyve og sånt noe, og så en sitta-kløpper som var med splitter, ny motor og... Ja. Nyoverhalt og voldsom er jo at det drar jo opp alt som er, vet du. Den er jo helt fantastisk. Ja, det er jo bare herren som gjør noe sånt. Ja da, og kantkløppere fikk vi, og Gud vet hva jeg ikke fikk for noe. Det var jo helt voldsomt. Ja. Så, det, ja, det var, så, ja. Så nå har jeg kløppere til alle som kommer hit til sommeren og har lyst til å kløppe. Ja. Så skal jeg kunne utruste alle med kløppere, ja. Og kantkløppere og greier. Så. Ja. Kan vi ha et så skikkelig hurra-lag her med ja. Sang og musikk og dugnad og sånt? Og nå så jeg jo det at dere hadde lagt parkett nedi salen her også. Ja, dugnad. Ja, så det er det. Herlig, vet du, da har du Hans her og Vili ja. Og disse som virkelig kjenner at de vil være med og få dette stedet opp og gå. Mm. Og hvis det er noen flere der ute som kjenner i hjertet at du kunne tenkt deg å være med, så er det bare å komme. Ja, og kanskje du er glad i å lage mat og... Ønsker å være på fjellet her. Ja, nå går vi stort sett på Nupo da, så... Gjestene skal ha ordentlig mat, så ja. Kjenner du i hjertet det, at ja. Du er kokk og har lyst, så prøv til. Ja, for det er tre ting som er viktig med et hotell, for det er gode senger, prima senger, og det har vi her. Alle skryter av de sengene, de kommer fra Grand Hotel i Oslo. Og så er det god mat. Det må et hotell ha, og så må det være et god atmosfærefellesskap. Ja. Altså, og det har vi jo her med det åndelige perspektivet. For kris. Ja. Det som er så fantastisk, det var det at når jeg kjører på Hanskarven, så kjører jeg til oppover Sigdal og Egerberg. Det var bare Heidi. Bromma. For der er ikke så mye politifolk. For å si det sånn, og så er det ikke så mange sånne store trailere. Og sånn, så jeg liker å kjøre mest, slippe å kjøre i kø, så jeg kjører opp der. Og det jeg kjører forbi da, da kjører jeg forbi Simostranda. Med han Bjørndalen, vet du. Han Ole. Einar. Ja, Ole Einar Bjørndalen. Og så tenker jeg til verden. Fra denne lille Simostranda, oppe i liksom begynnelsen av Sigdal, så kommer en verdensmester. Har den lille bygda produsert på det her, er det jo svært sånn bronsestatue langs veien her, av Bjørndalen da, som man går på ski. Men det er jo ikke bare i den bygda, de produserer verdensmester. Også her oppe, i Suddendalen, så er det produsert en verdensmester. Og en verdensstjerne, og det er Andreas Håtveit, er mer kjent i USA enn i Norge, faktisk. Det er jo spesielt. Og han fronter jo Jesus, og han har travle dager. Og i tillegg til skiidretten har han også fått et eget hus, og han har blitt pappa. Så det er det som denne dagen her også produserer, og det synes vi er fantastisk. Her kommer... Et innslag med det.